For elevene i 3. klasse på kunst, design og arkitektur på Haugaland videregående skole har fordypningen i middelalderen gitt et helt spesielt og synlig resultat. Onsdag åpnet de utstillingen på Historiesenteret på Avaldsnes. Det har vært ganske kjekt å jobbe med en oppgave, fordi han er veldig fri, men samtidig så holder vi inn på et tema som er middelalderen. Og da jobber vi fremdeles med ett tema, men vi var veldig selvstendige på hva vi kunne gjøre, som noen gjorde skulptering, noen gjorde maling og litt sånne ting. Det har vært veldig spennende, fordi vi lærer nye ting, så vi var her for å liksom lære og få inspirasjon til hva vi kunne gjøre. Og noen da har jo gått mye mer inn på tema, sånn skikkelig som middelalder, og tatt for seg teknikker og sånt, mens noen har bare tok sånn veldig lett middelaldergreier. Hva endte du opp med å lage det? Jeg lagt et maleri, og det tok jeg inspirasjon fra Pesta, som da Sartedauden, som skjedde på middelalderen. Elevene har laget egne versjoner av museumsgjenstander som på forskjellig vis refererer til middelalderen og spesielt kongsgårdsruinene. Det har jo vært samme skoleoppgave, og likevel har de fått helt forskjellige produkter, helt forskjellige materialområder de har jobbet med, og forskjellige tema innenfor middelalderen har de også tatt. Så jeg synes det er kjempebra at de har fokus på ikke bare å hente inspirasjon i nåtida, men å hente inspirasjon i fortida. Så lærer de kanskje noe om middelalderen i samme renne. De skulle på en måte søke inspirasjon, og så har de på en måte stått fritt til å lage en moderne tolkning, for eksempel. Sånn at gjenstandene er ikke historisk korrekte nødvendigvis, men temaene de har tatt utgangspunkt i er jo konkrete enten hendelser, eller helgener, eller tema fra middelalderen. Men noen har jo jobbet liksom litt inspirert av teknikker, også som glassmaleri, selv om de har ikke brukt en gamle glassmaleri-teknikkene. De har lagt et uttrykk som illustrerer det. Men det har de jo i hvert fall latt seg inspirere av teknikken også. Og skulptur er det jo noen som jobber med, og da har de jo så klart jobbet med form sånn som de ville gjort i middelalderen med skulpturarbeid. Og noen lot seg inspirere av en litt mer ukjent historie. Når vi skulle gjøre denne oppgaven, så søkte jeg litt rundt for å finne ut hva jeg skulle gjøre, liksom. Og så var det egentlig ganske tilfeldig at jeg kom over Sankt Sunniva da, så hun er den eneste norske kvinnelige helgenen da, som jeg synes var veldig kult. Hun står jo Nidarosdomen ved siden av Olav den Hellige. Hun er liksom den norske versjonen av Jeanne d'Arc og martyrer liksom. Så hun er jo egentlig en irsk prinsesse som kom til Norge da, fordi hun flykta fra en mann som hun ikke ville gifte seg med. Ganske ung egentlig, så det er derfor jeg har lagt noe til å ligne at hun ser ganske ung ut, og det var hun jo når hun døde. Hun døde jo av steinskred, det er derfor hun holder en stein da, som symboliserer evighet. Og så holder hun også liljer som symboliserer altså, å være ung, liksom.